Det er det nye Jerusalem, og der er hele mitt hjerte. Jeg går til himmelen, der er mitt hjem. Der er jeg sorg eller smerte. Der er det nye Jerusalem, og der er hele mitt hjerte. Ja. Du ser deg omkring, ja. Får du øyekontakt med? Ja, nå var det det, men et øyeblikk, men ja, jeg vet ikke om han liksom oppfatter det sånn. Han ser på meg, og så ser på deg, og så ser på rett frem. Han ser på bildet, han ser på kamera nå på deg.